I dette tipset skal du få se hvordan du bruker Generative Fill-funksjonen i Microsoft Paint til å magisk fjerne objekter fra bildene dine. Ja, nå har du endelig muligheten til å helt gratis bruke kunstig intelligens i Windows til å redigere bilder. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du bruker Generative Fill-funksjonen, eller generativ fjerning som Microsoft har valgt å kalle det på norsk. Generative Fill er en banebrytende funksjon som først ble introdusert i Adobe Photoshop, og som bruker kunstig intelligens og maskinlæringsalgoritmer for å fylle ut manglende områder eller fjerne objekter fra bilder. Det er denne muligheten du nå helt gratis kan bruke på bildene dine i Paint. Men fungerer det? Ja, det er bare å følge med og se på resultatet. Som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Microsoft Paint slik som dette. Finn frem et bilde du vil redigere. Ja, du kan bare dra det inn i Paint slik som dette, og slippe det på den tomme ruten, så er du klar. Men før vi leker oss med bilder i Paint, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Her på bildet skal vi bruke Generative Fill-funksjonen til å helt magisk fjerne to objekter fra bildet. Det ene er denne uløste Rubiks kube på venstre side i bildet, og det andre objektet er denne vannflasken her på høyre side i bildet. Med Generative Fill skal ifølge Microsoft disse fjernes og slettes fra bildet som om de aldri har vært der. Spennende, ikke sant? Ja, la oss teste det ut. Du kan starte med å merke området rundt objektet du vil fjerne fra bildet med en ramme slik som dette. Du kan bare dra musen slik at du lager et rektangel rundt flasken. Når du er klar, klikker du her på Generative Fill-funksjonen, eller Generative Fjerning, som Microsoft har kalt funksjonen på norsk. Ja, du finner den her til venstre i den lille menyen som dukker opp. Nå starter Paint-prosessen med å magisk fjerne vannflasken fra bildet. Som du ser starter maskinen å prosessere oppgaven umiddelbart. Med litt hjelp fra kunstig intelligens, tålmodighet og litt prosessorkraft er det bare å vente på resultatet. Og vips, så er flasken borte. Stilig, ikke sant? Neste skritt blir å bruke samme metode for å fjerne kuben til venstre i bildet. Merk området rundt kuben med et rektangel. Deretter velger du ikonet med generativ fjerning igjen her i menyvinduet. Så er det bare å vente litt til Paint har gjort seg klar. Og her ser du resultatet med begge objektene fjernet fra bildet. Ser du at det har vært en vannflaske og en Rubiks kube på bildet? Smart, ikke sant? Helt til slutt vil jeg komme med en liten kommentar. Du kan ikke forvente deg de samme resultater med Generative Fill i Microsoft Paint som du ville hatt med Adobe Photoshop. Her kommer nok Microsoft litt til kort foreløpig. Du vil nok oppleve pikselering, forstyrrelser og utilsiktede effekter i bildet. Resultatet varierer fra bilde til bilde, type bakgrunn du har, og på hvor stort objektet du vil erstatte er. Men det er gratis, så absolutt verdt å prøve. Noen ganger er bra nok godt nok. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.